Hjertelig velkommen til vårens og forsommerens siste midt på dagen, og vi skal jo selvfølgelig kjøre litt grann repriser, det må jeg nevne, i løpet av sommeren, men akkurat nå så står jeg her med dere. Liv Søvde Kallevig heter jeg, og jeg har en fantastisk tekniker her i studio, og vi skal guide dere gjennom denne siste sendingen før vi går inn i sommeren, dere. Så vær velsignet, og jeg håper dere koser dere, og finværet er jo på gang. Det var ikke meldt så fint på Østlandet her i morgen på lørdag, men fra søndag og hvertfall neste uke så skal det bli sol og deilig vær og grader opp mot 25. Så det gleder vi oss til. Vi gleder oss over at sommeren er her. Vi har jo 4 sesonger her i Norge og er takknemlige for det. Vi kunne jo selvfølgelig drømme om en litt lengre og litt varmere sommer, men la oss bare være takknemlige. Jeg, i dag så har vi her i studio planlagt en god sending for dere. Det som ligger på mitt hjerte, det er jo folk som både driver bibelskole og som har gått på bibelskole. For i disse tider så avsluttes det jo en god del bibelskolesesonger og år. Og da blir det gøy å høre hvordan både elever og lærere har hatt det med det. Jeg skal snakke med en som heter Patrick. Han har gått på Kristiansand Bibelskole, så det er min første gjest. Etter det så skal jeg snakke med Miriam Picot. Hun var med meg i Oslo Live og delte sitt sterke vitnesbyrd, hvordan hun kom fra mørke til lys, og hoppet på et år med bibelskole veldig kort tid etter at hun hadde tatt imot Jesus. Og vi skal høre hvordan dette året har vært for henne. Hun har også gått på Kristiansand Bibelskole. I tillegg så har jeg med meg til slutt i sendingen en herlig fyr som har kommet til Norge med sin kone og driver Fjellbibelskolen i Hemsedal. Det er en variert bibelskole som ligger oppe i de vakre fjellene i Hemsedal, der hvor du både kan være med på langhelgs- eller ukeskurs, men også så kan du være med på et 3-månederskurs som heter Time Out. Du tar altså da 3 måneder ut av tiden din og setter deg den til å søke Herren, men aldersgruppen den er fra 20 cirka til 40. Og er du litt eldre enn det, sånn som jeg er, så kunne man tatt dette ukeskurset, og det skal vi høre mer om fra denne herlige fyren som er i Norge sammen med sin kone og sine barn. Han heter Marcus Yours. Intervjuet foregår på engelsk, men jeg tolker selvfølgelig alt for dere der hjemme. Dere, jeg tenkte jeg skulle begynne dagen med et bibelvers, og da går vi til Guds ord, og denne gangen Hebreerbrevet. Og så går vi til kapittel 13, vers 7 og 8. Og det er så fint, for der står det: Kom i hu deres veiledere, de som har talt Guds ord til dere. Legg merke til den utgang deres livsferd fikk, og følg etter dem i deres tro. Og så vers 8 da. Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja til evig tid. Men et herlig bibelvers der altså. Legg merke til den utgangen de får, de som veileder oss i tro. Se på deres tro og følg etter dem i tro, og husk på deres veiledere. Det står også et annet sted at vi skal ikke, skal vi si, det er vel vers 17, vær lydige mot deres veiledere og rett dere etter dem, for de våker over deres sjeler og skal avlegge regnskap for det. Våre hyrder for eksempel, pastorer, bibelskolelærere om det måtte være. Og de skal avlegge regnskap for det. Se til at de kan gjøre det med glede og uten sukk, for ellers vil det ikke være til gagn for dere. Altså, det sier litt om at vi skal ikke være til sukk for våre veiledere, våre pastorer. Vi skal ikke være sånn at de bare, åh, det er så slitsomt med hun Liv, altså. Hun tar ikke til seg noe av dette kunnskapet. Se hvor hun er nå. Nei, vi skal være et lys og salt, også til oppbyggelse og til gagn for våre ledere. Og det er jo noe vi kan snu litt på av og til, fordi vi kan tenke sånn,
som det også står i Guds ord, gjør det du vil at andre skal gjøre mot deg. Så at vi er mot våre ledere, sånn som vi ønsker å selv bli behandlet. Og sette oss noen ganger inn i deres sko og tenke, hvordan ville jeg likt at de jeg hadde ansvar for under meg, både i tro og i bønn, hvordan ville jeg likt at de var mot meg, så kan jeg være en av de. Jeg er ikke leder på noen som helst måte, men jeg leder meg selv og kanskje noen ganger andre, men jeg vil være et kar til ære for Herren og ønsker da å leve livet mitt sånn at jeg tenker, hvordan kan det være enkelt for mine ledere å ha med meg å gjøre? Hvordan kan jeg behage dem? Hva kan jeg også gjøre for dem? Så, ja, vi tar det derfra. Og med det så har jeg introdusert gjestene mine og bibelverset. Vær velsignet i Jesu navn. Så vær velsignet i Jesu navn. Dere, jeg har plukket ut en quiz, og apropos våre veiledere i tro, og se etter deres ferd og lære etter deres tro, så er quiz-spørsmålet i dag som følger. Skriv disse navnene i kronologisk rekkefølge, og da tenker jeg selvfølgelig på hvem er det som var den første patriarken, og den neste, og den neste, og den neste? Da har vi da disse navnene, Moses, Josef, Noah og Abraham. Og jeg vet at dere kjenner historiene godt, det gjør dere helt sikkert. Både hvordan Moses ledet det jødiske folket ut av Egypt, og hvordan, ja, jeg skal ikke gi dere for mange ledetråder, dere får resonere dere fram mot det selv. Men i alle fall, Moses, Noah, Josef og Abraham. Så skriv de navna ned og send de inn på SMS til 2210 med kodord MPD, og så skriver du den eldste først, kan du si, eller den som kom først i boka vår da, i Bibelen, den som vi leser om først. Skriver du han, og så skriver du den neste patriarken, og så den neste, og så den neste, og så den siste. Og da er du med i trekningen. Om en bok. Vi pleier jo å ha, av og til så har vi kremer her, men nå har det vært veldig mye bøker i det siste. Vekkelse. Og det er noe vi alle drømmer om, og så kanskje det handler også om å vekke oss opp også i vårt indre, sånn at vi kan være med på å vekke andre. Vekkelse altså, i går, i dag og i endetiden. Skrevet av Wes Adams og Rhonda Mathisen. Rhonda Mathisen er jo kjent. Hun er jo en kvinnelig forkynner som har holdt det gående i mange år. Kan lese litt om henne. Rhonda Mathisen er en profetisk stemme og erfaren leder som har vært involvert i å formidle vekkelse i flere nasjoner i over 25 år. Rhonda er forfatter av bøkene Desperat etter Guds nærvær og Gjenopprettelsen av familiens alter. Bøker som gjenspeiler hennes hjerte for tilstedeværelsen av Jesus i livene våre, i familiene og i samfunnet for øvrig. Rhonda og ektemannen Tommy hjelper kristne ledere med å forberede byene sine for større inngripen av Guds nærvær. Rhonda og mannen Tommy bor på Saltnes, og sammen leder de Fusion Norway. Det var ikke jeg klar over. De bor på Saltnes og leder Fusion Norway. Kjempespennende. Hun er jo fra Amerika da, tror jeg, og er her i Norge for å hjelpe oss. Dette er en bok som kom ut i 2020, så den er ikke så alt for gammel heller. Så gøy, vi trenger hjelp av amerikanere. Det gjør vi absolutt, har jeg sagt før. Men vi trenger hverandre selvfølgelig. Norge har jo vært en nasjon som har reist ut til nasjonene, Afrika mye, og også Asia som misjonær. Vi trenger også andre misjonærer fra andre kulturer for å berike vårt samfunn. Så vær med i trekningen, så ses vi, eller snakkes vi senere. Det er en del folk i disse tider som avslutter bibelskoleåret sitt, og jeg har vært så heldig å få med meg en av disse, men aller først, før vi blir kjent med Patrick, så skal vi se på en liten introduksjonsfilm fra Kristiansand Bibelskole heter det nå. Fra Kristiansand Bibelskole, der hvor de deler noen av de unge menneskenes erfaringer over dette skoleåret. Så vær så god, se på dette. Når jeg tenkte på hvorfor jeg skulle begynne på bibelskole, så var det på grunn av at jeg ville bygge en relasjon med Gud som jeg aldri hadde. Før så hadde jeg jo ikke noen relasjon med Gud, eller ja, jeg skjønte ikke at man kunne ha en relasjon med Gud. Året mitt på bibelskolen, det har vært det har vært utrolig på mange måter.
Jeg har fått kjenne at det finnes en Gud som elsker meg. Det har vært en av de viktigste årene i mitt liv, og jeg har aldri hatt liksom så nært forhold til Gud som jeg har fått oppleve liksom dette året, da. Du får gode venner, du får relasjoner for livet. Så det er mulighet til å få et skikkelig fundament for livet ditt med Jesus. Så er det trygge rammer, det er lav terskel. Jeg har bare opplevd veldig mye en sånn karakteroppbygging gjennom dette her. Gud har jobbet så ufattelig mye i mitt liv. Det finnes en Gud som elsker meg. Og jeg har fått møte kjempe masse fantastiske folk og noen supergode lærere. Så hvis du vil bygge en relasjon som du kanskje ikke har, eller du føler han er svak, så vil jeg 100% anbefale Kristians Hall Bibelskole. Jeg har fått lov til å lære masse om meg selv. Jeg har fått lov til å oppleve Jesu kjærlighet på en måte jeg ikke visste jeg kunne. Og det er jeg uendelig takknemlig for. Hvis jeg skulle beskreve Bibelskolen med ett ord, så ville det vært livsforvandlende. Ja, altså Patrick, der var du med i denne korte Reels-videoen som vi har knabba fra et sted på sosiale medier. Og veldig fint å se god stemning og det fantastiske Sørlandet, men også hva dere unge mennesker har å fortelle etter året med å søke Gud. Hjertelig velkommen til deg, Patrick Ottesen. Jeg traff jo deg i Albania alle steder. Visjon Norge har jo et misjonsarbeid til Albania, og der var dere i Bibelskolen. Så dette året har bydd på utrolig mye, eller hva synes du? Fortell. Jo, absolutt. Det er, som man sa på slutten av videoen der, livsforvandlende. Det er jo bare toppen av isfjellet. Det har vært... altså, det er nesten så det er vanskelig å beskrive med ord. For den følelsen jeg sitter og tenker, og det bare bobler. Altså, det bobler av glede. Alle turer i utland, i innland, og kirker og alt mulig rart. Det har vært helt fantastisk å se Jesus på alle steder. Det har vært utrolig. Wow. Dere har jo et storstilt engasjement også i Albania, men også i Uganda, og det skal vi høre mer om. Men Patrick, du er østlending, eller? Hva er årsaken til at du liksom trava ned til Sørlandet av alle steder? Jo, det skal jeg fortelle. Jeg har jo alltid hatt lyst til å gå på bibelskole, men tenkte egentlig at i Norge, det skal jeg ikke. Jeg vil gjerne ut av Norge, egentlig. Mens når jeg skulle gjøre det, så opplevde jeg at Gud sa litt stopp. At jeg skulle være i Norge litt til. Og da var jeg lydig i det og var her. Og så har jeg et søskenbarn som også gikk på Kristiansand Bibelskole. Og han flyttet opp dit, og jeg bare så den forvandlingen som Gud gjorde i ham. Han kom inn som en mann og dro ut som en helt annen. Og det synes jeg var så fantastisk å se. Så jeg tenkte, hva er det med den skolen her? Hva er det som har skjedd? Og var liksom interessert, hva er det her for noe? Jeg tenkte fortsatt egentlig at jeg skulle ikke dit. Men så kom den sommeren, og så opplevde jeg at Gud la på hjertet mitt at Patrick, Kristiansand Bibelskole, sjekk mer ut av det, liksom. Og så fikk jeg dra inn dit en prøvedag, og være der en dag og se litt på skolen. Og jeg bare husker når jeg kom inn døra i klasserommet der, jeg bare kjente, her skal jeg være. Og da var det egentlig ganske lett derfra. Og da søkte jeg og kom inn og begynte på skolen der. Og det er jeg evig takknemlig for. Så, wow. Ja. Men nå er skoleåret over, altså, og du har flyttet hjem igjen til mor, eller? Nei, akkurat nå så er jeg på besøk hjemme, faktisk. Det er godt å komme seg litt tilbake til Østland igjen. Men jeg bor i Kristiansand over sommeren også. Kommer til å jobbe en god del. Fått jobb der. Det er vondt å si at man er nesten mer glad i Sørlandet enn Østlandet. Men jeg skal si det. Jeg må være litt forsiktig nå. Men jeg har blitt veldig glad i Sørlandet. Jeg har det. Ja, og det kan jeg forstå. Altså, jeg må jo bare si at de bekjentskapene jeg har med sørlendinger, det er en
varme og godhet, og jeg tenker at de verdiene som også er lagt ned i folka som har vokst opp på Bibelbeltet, det er en del verdier der, så selv om mange er kanskje ufrelst enda, så er det en del bibelske verdier som er deponert i det Bibelbeltet som vi nyter godt av, både når vi er på besøk og får nye bekjentskaper der nede. Og det er vel ingen uting dette med det gode været og det at man har sjøen lett tilgjengelig, eller hva? Absolutt, absolutt ikke. Det har vært en var ute med båten her om dagen. Ikke min båt, men en båt, og det var jo helt nydelig. Det var Sørlands idyll på sitt beste, så det klager jeg absolutt ikke på. Været, det kommer godt med. Men du, Patrick, det sosiale, altså hvor mye har det å si for bibelskoleåret, det at det funker mellom elevene og at det er god stemning? Det vil jeg si at her er en ganske stor faktor, egentlig. Det har mye å si. Det har jo vært så trygt, og så, altså vi har jo blitt en skikkelig sånn sammenspleisa gjeng, vi har blitt en familie, rett og slett. Og det er noe jeg sitter igjen med. Her har man fått venner for livet, og relasjoner som man vet at varer. Og det beste med det er jo at liksom Jesus har vært liksom sentrum i det forholdet, eller det, den relasjonen fra dag 1. Så det har vært fantastiske bekjentskaper, både med lærere og elever og kirke og det som er. Så det, for min del så har det hatt mye å si. Jeg opplevde jo når jeg var i Albania, og dere fra bibelskolen var jo på naborommet, en guttegjeng, at det var veldig god stemning der. Det var gitarspill, det var latter og sang. Men hender det ikke av og til at det blir litt, altså man er jo også på en reise, en trosreise, og Gud drar en jo gjennom, det er jo ups and downs også, og man, det er jo en personlig utvikling. Hender det ikke at det blir litt knuffing og litt uvennskap eller litt intriger, eller hvordan er det? Helt ærlig. Nei, altså, ja, for å være helt ærlig, vi er jo mennesker, vi er ikke perfekte, og godt er det, tenker jeg. Det blir jo alltid, så, hvert fall når man er på tur om en lengre tid og skal dele rom med hverandre, så er det jo fort gjort at man lærer å kjenne hverandre veldig, veldig godt. det har jo vært litt sånn at man har kommet litt hjertet på hverandre, men det har alltid gått veldig fint. Man snakker ut om det og legger den ballen død, og så går man videre, så det er bare god stemning egentlig. Man lærer jo i hvert fall å leve i tilgivelse og kjærlighet og få strekt ut hjertets teltplugger, vil jeg si, når man bor sammen. Men samtidig så står det jo også i ordet at se hvor godt det er, hvor livlig det er, tror jeg det står, når brødrene bor sammen og sikkert deler tro sammen. Og det er som den oljen som renner ned på Arons skjegg, står det jo, og det er kanskje litt sånn metaforisk så klart, men at det er noe salig ved det, det er noe godt ved det, det er noe oppbyggelig ved det, og så lærer man å tilgi da, selv om noen andre kanskje har tatt senga di, eller stjert tannbørsten din, eller jeg vet ikke, har du noen episoder? Nei, jo, egentlig. Ikke tannbørste, men i den turen til Albania, før vi bytta hotell, så var det litt kamp om dyna, det var det. Litt kamp om dyna og sengeplass. Men så det ble til at den ene hadde mye seng, og den andre hadde veldig lite. Men ellers, bortsett fra det, så gikk det fint. Ja, veldig bra, veldig bra. Ja, det går over. Men du, Patrick, jeg vet også at du har et musikktalent. Du er kjempeflink til å synge og spille gitar. Og dette har du fått fra Herren. Hva gjør du med det talentet? Hvordan lever du med dette talentet? Det var jo først og fremst hyggelig å høre det. Nei, vet du hva? Det er jo blitt nærmest en livsstil. Det med lovsang og tilbedelse, det er noe som ligger i hvert fall på mitt hjerte veldig nært, og som jeg har tatt med meg liksom alt jeg kan dit hvor jeg har dratt, og det å kunne liksom være så privilegiert at man kan stå og få lov til å lede mennesker inn i lovsang og tilbedelse, det er et privilegium, og det er så godt å på en måte få være der. Og så er det jo også det at det er jo ikke bare på scenen man står og leder lovsang eller tilbedelse. Men det er jo også det å ha en tilbedende livsstil, tenker jeg da.
At det er like mye ved siden av scenen, sammen med venner i kirke, på gata, hjemme. Det er like mye overalt da, som det er når man fysisk står med mikrofon og gitar. Så det er noe som har vært med mye, som jeg tar med meg også. Det, og, ja. Jeg vet ikke om det gir mening, jeg, men... ja. Det gir absolutt mening. Jeg tenker at det er ikke det livet på scenen som egentlig gir mening, holdt jeg på å si. Det som gir mening er jo det som springer ut fra hjertet, og det hjerteforholdet du har sammen med din frelser og mester og herre. Og på den måten, det som begynner i ditt indre sammen med han, så kan du også lede andre mennesker. Så kjempefint å høre, Patrick. Når begynte du å spille gitar og synge? Det er vel nærmere 10 år siden, cirka. 9-10 år siden, det var vel ungdomsskolen, jeg tror jeg gikk i 8. klasse, så fikk jeg somlet meg inn i lovsangstimer, og så ble det en stor del av livet, helt siden egentlig. Wow, så bra. Veldig bra. Du skal jo, som du sa, jobbe i Kristiansand i sommer. Hva annet bringer denne sommeren til deg og ditt bord, holdt jeg på å si? Hva er planene dine? Ja, nei, du, det er jo som sagt mye jobb. Ble velsignet med det, å få en jobb. Men så skal jeg også litt ramme på, det er jo, altså sommeren er jo, mange kaller jo liksom festivalsommer og sånn, men det er mye leirer og festivaler og stevner og det ene og andre. Så vi skal ta med oss, jeg og en til fra Kristiansand Bibelskole, skal stå på stand på Y-festivalen hver neste helg. Så bra. Så det blir veldig spennende. Så det, men annet enn det, så er det egentlig ikke så veldig mye jeg vet om, altså. Hvordan føles det å være ferdig med Bibelskolen? Altså, det samholdet som du forteller om, som du opplevde med de andre elevene, kommer du til å savne det? Jettomma. Altså, jeg gråt som en valp, jeg gråt og gråt og gråt på den avslutningen. Jeg visste ikke at jeg hadde så mye tårer engang, men det var ordentlig trist. For det er jo folk jeg har blitt så uendelig glad i. Jeg satt jo der når de satt og leste opp liksom et ord til hver elev. Og så var jeg så fylt med takknemlighet, så jeg satt og så på hver enkelt. Jeg bare kjente at det ble vanskeligere og vanskeligere å holde tilbake. Så det, nei, altså det har vært vanskelig, men jeg er jo takknemlig. Jeg har det jo fortsatt. Jeg bor jo fremdeles i Kristiansand, så jeg kommer til å ta vare på de relasjonene fortsatt. Men så bra. Det var trist, det var det. Ja, ikke sant? Og hva med lærerne? Hvordan har samarbeid eller fellesskap eller læren vært? Hva er det du sitter igjen med? Oh, fantastisk. Først og fremst, fantastiske lærere. Det har vært en så trygghet å ha så dyktige lærere, og så på en måte så nære på. Man bruker jo veldig mange dager sammen med dem, så man kommer veldig tett på hverandre. Og det har vært en trygghet, at man kan på en måte, det er ikke bare en man står og hører på, men det er en lærer man kan få lov til å kjenne selv også. Man kan få lov til å bli venn med lærerne, man kan få lov til å liksom komme litt inn på hverandre. Og så har undervisningen vært, altså det har vært gull, virkelig. Det har vært, man sitter jo, man blir jo berørt av det som er i undervisningen. Man kjenner at, oi, her er det et eller annet som tar hjertet mitt, her er det kanskje et eller annet jeg må ta litt tak i eller jobbe med, og så... Så det er virkelig gull undervisning som jeg kommer til å ta med meg så lenge jeg lever. Så de notatbløkkene jeg har hatt på skolebenken, de ligger på bordet og klarer til å leses på nytt. Så det har vært fantastisk. Ja, så bra. Et år går jo så utrolig fort, men det høres ut som du har verdsatt hver eneste krik og krok, holdt jeg på å si, hvert eneste menneske, og hver tid og stund som du har vært der, Patrick. Noen avsluttende ord til kanskje noen som sitter og ser på, som kanskje vurderer det med bibelskole. Aller først, er det bare for de unge? Hva er klientelle, eller hva er de som går på bibelskole akkurat i Kristiansand bibelskole? Er det 20-åringer, 22-åringer, sånn som deg selv? Det var egentlig veldig gøy at du sa, for vi har jo hatt et skikkelig bredt spekter av elever. Oh, ja. Det har vært yngstemann som har vært altså det kullet som kan gå, det har vært 2004-kullet. De er vel 19-20, og så har vel eldstemann vært nesten 50.
Det har vært et ganske bredt spekter. Så her er det jo bibelskole for alle aldre. Jeg tenker vi har alltid noe å lære. Så bibelskole er for alle generasjoner. Ja, så flott da! Veldig, så flott! Veldig. Så hvis du sitter der hjemme, så skal Patrik ha noen avsluttende ord nå om hvorfor søke på Kristiansand, nettopp Kristiansand Bibelskole. Nei, altså, for min del, jeg sa jo det på den videoen som ble vist i starten her også, det å få et fundament i kristenlivet, det har vært livsviktig for min del. Jeg har liksom alltid vært kristen, vokst opp i kristenfamilie, vært menighetsbarn, og tenkte liksom at ja, men kristen, det kan jeg, det vet jeg hvordan det funker. Og så kom jeg inn på bibelskolen og bare ser at, åh, så mye jeg trenger å lære om seg selv, om Jesus, om Bibelen. Jeg husker jeg tenkte gamle testamentet, tenkte jeg, ja, men det er jo litt trått å lese i. Og det har blitt det gøyeste jeg vet, å sitte og lese i gamle testamentet. Og se hvor mye av Gud, og hvor mye av Jesus, og hvor mye av den hellige ånd som finnes der også. Ja, det er fantastisk. Så man får god undervisning, man blir for rike vennskap og kjennskaper. Man får lov til å komme nærmere Jesus, og får lov til å kjenne Jesus på dypet, og får lov til å gi det videre. Så det er jo mottoet til Kristiansand Bibelskole, at det vi har fått vil vi gi videre. Og det føler jeg virkelig at de gjør. Og det håper jeg kan få lov til å ta meg selv, og få lov til å gi det her videre. Så det anbefales på det sterkeste, altså. Virkelig. Wow. Tusen, tusen hjertelig takk, mine damer og herrer. Patrik Ottesen, tusen takk, Patrik, for at du tok deg tid til å være med i dag og ha en fantastisk velsignet sommer og kos deg masse med det du skal. Takk skal du ha. Takk for at vi kom med. Da er jeg så heldig å ha med meg nok en elev fra Bibelskolen i Kristiansand, og denne gangen så er det Miriam PK. Hjertelig, hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Du, Miriam, du er jo en skjønnis som jeg har blitt kjent med litt tidligere, fordi du har vært med meg i Oslo Live og delt ditt vitnesbyrd, hvordan Herren møtte deg i en vanskelig tid i livet, og så bestemte du deg for å gå på bibelskole. Vi må ta en liten recap om det, Miriam. Aller først, hva var det som gjorde at du begynte på bibelskole? Jeg ble møtt av Jesus 2. september i fjor. Jeg var hjemme i Frankrike og bodde hos pappa. Og jeg lette etter meningen til livet. Og plutselig så fant jeg ut at Jesus var sannheten, veien og livet. Og det gjorde noe stort i meg. Og jeg ringte en venninne som bor i Kristiansand og lurte hvordan jeg kunne gå videre med den opplevelsen jeg hadde hatt. Hun hadde vært kristen i 10 år, og hun hadde gått på bibelskolen i Kristiansand. Og hun inspirerte meg å komme tilbake til Norge og lære mer om Gud, og fordype mitt forhold med han, og lære hvem jeg er i han. Yes. Så da kom jeg til Norge 20. september i fjor, og begynte rett på bibelskolen. Rett på bibelskolen i 2023, 20. september. Og skolen hadde vel kanskje til og med akkurat, det hadde vel begynt, vært noen uker, eller? Ja, jeg tror i hvert fall en måned. Ok, og så jeg må bare, nå spoler vi litt tilbake. Hvordan var det å troppe opp der helt ny i troen? Jeg visste ikke helt hvem, eller hva jeg skulle være. Jeg tror det var det i hodet mitt. Jeg tenkte, ok, hvordan skal jeg tilpasse meg dette? Men jeg skjønte at det handler ikke om det. Og det var veldig befriende å skjønne at, ok, jeg kan egentlig være meg selv i Jesus. Jeg trenger ikke å tilpasse meg en kultur eller være lik andre, men jeg kan bare lære hvem jeg er i han. Og det er egentlig det jeg har gjort hele dette året. Hvem er jeg, han? Hvem er jeg, han? Jeg er veldig vant til å tilpasse meg, men nå så har jeg lært å på en måte stå i hvem er jeg, han, og det har vært utrolig sterkt for meg, egentlig. Wow. Jeg vet jo at, som det også ble, som du fortalte om i Oslo Live også, så hadde du søkt inn i yoga, og det miljøet der, og det kan jo være ganske
hva skal jeg si, formende og skapende. Så jeg kan jo forstå at du lurer på hvordan skal jeg oppføre meg eller opptre nå i kristne kretser? Liksom, hvordan er disse folka? Men hva er det du har opplevd av Herren Jesus Kristus i løpet av dette, disse månedene fra september og helt til nå, Miriam? Wow. Mye sterkt. Jeg føler at det har vært en reise med mye opp og ned. Men det jeg har kjent på at jeg er hans datter. Det var det første, jeg tror, de første ordene jeg fikk når jeg kom på bibelskole. Jeg elsker deg, min datter. Og da skjønte jeg, det er et forhold jeg har. Jeg har et forhold med min far. Det er ikke bare en Gud der oppe, det er min far. Det var så godt for meg. Men så har jeg også lært å surrender på engelsk. Overgi deg. Overgi meg selv. Bra. Ja, overgi meg selv til Gud i stedet for å prøve å være. Men så har jeg bare overgitt alt til han. Alt det jeg trodde jeg var. Alt det jeg hadde bygd. Min identitet på fra denne verden, som jeg skjønte, men det er egentlig bare løgner. Det er jo ikke sånn, det er ikke det Gud sier om meg. Så jeg måtte overgi meg selv til han, og la han vise meg hvem jeg var. Og det har vært både godt og vondt, men det har vært så verdt det, fordi nå har jeg fått så mye fred i han. Jeg har fått visdom, jeg har fått så mye glede og helbredelse i hans kjærlighet. Og det jeg ønsker egentlig nå er å bare søke han hver dag og bli kjent med hans kjærlighet for meg og de rundt meg. Og ja, han har bare gitt meg purpose. Nå vet jeg hva jeg lever for, og det gir meg utrolig mye glede hver eneste dag. Ja. Så utrolig herlig. Utrolig herlig. Nydelig å høre, Miriam. Det har jo ikke engang vært, det har vel vært kanskje toppen 9 måneder. Det er jo ikke lange tiden, egentlig. Et år flyr forbi så fort, og det er mye relasjoner, det er mye reiser, det er skolebenk, kanskje man skal gå og trene litt. Så det er jo Gud har virkelig gjort. Ja, du har blitt kjent med Jesus Kristus. Det er ikke stort. Ja, det er det beste man kan gjøre i livet. Så herlig. Og så vet jeg også at du er veldig flink til å synge. Du har store deler av livet vært opptatt av musikk. Du har vært i band. Du elsker musikk og den utfoldelsen og friheten det gir. Og nå kan vi snakke litt forsiktig om at du kanskje har laget en sang. Ja. Vi hadde et valgfag på bibelskolen som var en lovsang. Som jeg ble med på, og Amaya, som jeg bor med, også ble med på. Og sammen så satt vi oss ned en kveld og skrev en sang som handler om det Jesus har gjort med livet vårt. Det er at han har tatt oss fra mørket inn i hans lys. Og det, for meg så er musikk en veldig sterk måte å vise min kjærlighet til Jesus på, og også koble meg til han da. Og det er noe som gir meg veldig mye glede i livet også. Så, ja. Nydelig. Nydelig. Og jeg er sikker på at vi skal høre den sangen ved en senere anledning, men det er to ting jeg har lyst til å spørre deg om. For eksempel, du nevner at du har bodd med Maya, og som også har gått på bibelskolen i samme klasse, eller? Ja, riktig. Hvordan vil du si at dette med å kunne bo sammen med nesten en medvandrer, eller en som også er på en reise sammen med Kristus, hvordan oppleves det å være to i samme hjem? Har dere utbytte av hverandre? Ja, vi har virkelig vokst sammen, og vi har kunnet delt mye av tro, utfordringer,
det å bo med noen som deler tro og deler kjærlighet for Jesus, jeg tror er så viktig. Fordi man støtter hverandre og man løfter hverandre opp mot Jesus. Og hun har vært som en søster for meg, ordentlig søster, og jeg tror ikke jeg hadde klart det uten hun, faktisk. Så hun har vært en velsignelse for meg i år. Så nydelig, så godt. Fordi jeg vet jo, jeg har selv gått på bibelskole, jeg vet at jeg hadde også behov for egen tid oppi det her, fordi Gud gjør mye på dypet av vårt indre, og som du også er inne på, Miriam, at vi trenger mye indre helbredelse, og det er jo naturlig når man har levd ute i verden. Og da er det godt å ha en å støtte seg til, en fysisk person også, og fortelle og dele gleder og sorger og tunge ting, og be for hverandre og løfte hverandre opp. Så ålreit at du har fått det og hatt det, og at du ser, og ja, det er nydelig at du har fått det altså på denne reisen, og at du ser verdien i det også. Kjempesterkt. Du, og så er det ikke lenge siden som jeg lurte på, fordi jeg følger deg jo på sosiale medier, så ser jeg, hei, nå reiser Bibelskolen til, altså dere har vært i Albania, men dere reiste også til Afrika. Kan du ikke fortelle om denne reisen? Ja. Jeg var egentlig veldig nervøs før vi skulle gå til Afrika, fordi jeg har aldri vært der, visste ikke hva jeg skulle forvente. Men når vi kom ned der, så var det som om jeg følte meg hjemme. Folk var utrolig åpne, fylt med glede, tørste for Jesus. Og vi fikk gått på flere plasser i Kampala i Uganda, så hovedstaden. Og vi fikk gå til Dina-senteret, som ingen utelatt fra Saronstad har åpnet. Vi skal se noen bilder her. Vi kan begynne med dette. Ja. Ja, ja. Fordi Dina-senteret, det er et senter for... det er jo et senter i Uganda som er startet av Troens Bevis og av Rune Edvardsen, og som har vært i noen år nå, der hvor det er barn som er handicappede, som blir satt ut. I gamle dager så ble de, eller der også i Afrika, så blir de kanskje satt ut for å dø, men her blir de bygd boliger for dem. Altså, de blir tatt inn, og familien får et helt nytt hjem. Altså, jeg bare ser det er en vanvittig kjærlighet som du, Gud har lagt ned i deg til de menneskene. Det er bare glede. Fortell. Ja, når jeg kom til senteret, eller før jeg kom til senteret, så bare noe i meg bare tenkte, jeg vil bare gi dem all kjærligheten jeg kan. Og når jeg kom dit, så følte jeg at... det var veldig spesielt. Det var som om de lyste når vi bare ga dem kjærlighet og litt oppmerksomhet. De var så fylle med kjærlighet selv, og de var så pure. De hadde et så rent hjerte. De ville bare leke og bli sett og bli kjent med oss. Og det var virkelig en velsignelse å være med dem. Jeg føler at vi fikk... nesten mer av å være med enn de gjorde å være med oss, på en måte. Det var så herlig. Og det var litt som, jeg fikk det bildet at det er litt som Jesus ser oss, at han, fordi de barna, de var, de hadde ikke kontroll på, for eksempel blæra disse, eller de, når de spiste så sølte de overalt, og det var ganske messy. Men det var som om man ikke på en måte så det, eller det var ikke noe som var viktig, fordi man ville bare bli kjent med dem og bruke tid med dem. Og jeg tror det er liksom Jesus også, vi er ikke perfekte som mennesker, men han vil bare ha et forhold med oss, han vil bare bruke tid med oss og vise hans kjærlighet for oss, han vil bare at vi skal på en måte, ja, bare ha et forhold. Og det var virkelig, det forandret hjertet mitt når jeg var med det, virkelig.
Jeg vet ikke om jeg bruker riktig ord, men for meg så, ja. Nydelig å høre, Miriam. Vi ser også et bilde her at du fikk muligheten, du står her med en mikrofon, du fikk muligheten til å preache litt, eller? Ja, vi hadde kampanje i slummen i Kampala, og der var det mange folk som kom for å høre Guds ord, og vi var flere som fikk dele vitnesbyrd. Så det var det jeg fikk gjøre en av kveldene. Og det var utrolig hvor tørste folk var for Jesus. Fordi de har egentlig ingen håp, bortsett fra å tro. Så det var egentlig også veldig inspirerende å se hvor tørste folk var. Fordi når jeg kom tilbake til Norge, så så den der forskjellen at her i Norge så tror vi har alt. Men vi er så... miserable, vi er så lave i humøret, vi sliter med så mange psykiske problemer. Og ja, det var veldig interessant å se hvor lite de har i Uganda, men hvor mye glede de har, fordi de er så tett på hverandre og hjelper hverandre og støtter hverandre og bruker tid med hverandre, mens her i Norge så er vi... vi er så selvstendige, men ja, jeg føler at vi må på en måte, det er en kultur her som kanskje trenger å lære om andre kulturer da. Så jeg tror det er veldig gøy å reise, fordi da kan man ta en del av kulturen man har på en måte opplevd, og kanskje inspirere kulturen her og blomstre på en annen måte da. Absolutt, kjempekloke ord altså. Vi ser også et bilde her av Patrick, og der er den plakaten Ingen utelatt, som er så viktig, som er liksom verdien da, hovedverdien som drar dette arbeidet. Og så fikk dere vært med, dere fikk sett en del dyr også. Ja, vi fikk dratt på en sånn, jeg vet ikke hva det heter, det var ikke en zoo, eller sånn dyrepark egentlig, men det var åpent. Og det var utrolig gøy også. Vi så løver, vi så krokodiller, hyenas, wow. Alt mulig dyr. Så gøy, nasjonalpark okay. Kanskje? Nasjonalpark, ja. Du, Miriam, altså jeg... ser at du har vokst i Herren, og det tenker jeg sånn som du så fint beskriver det, at det er det det handler om. Ikke å tilstrebe det perfekte, men å la seg forme av hans kjærlighet. Akkurat. Og det lyser av deg lang vei, og jeg bare ønsker å bare takke deg for at du fikk, at du er den du er, og den du er i Kristus, og at du har vært med oss her på Midt på dagen i dag, og takk at du er ydmyk og åpner hjertet ditt for Herren, og du har masse godt i vente i en herlig fremtid sammen med Jesus Kristus, så jeg er kjempeglad i deg og glad for at ja, jeg har blitt kjent med deg, og så bare gleder jeg meg over livet ditt og følger deg videre. Så jeg vil bare takke deg for at du ble med her og delte litt grann i Midt på dagen i dag. Må du ha en velsignet, rik og deilig sommer. Tusen takk, Miriam Pico. Takk. Og med det så trenger du kanskje litt styrke i leddene. I Visjon Norge altså, så selger vi leddsynergi. Se på dette. Sliter du med vonde ledd og nedslitt brusk som du ønsker å bygge opp igjen, kan du bruke leddsynergi. Har du betennelser, kan kollagen og gurkemeie i produktet bidra til å redusere betennelser. Leddsynergi kan også fremme bedre leddbevegelse og bidra til å bygge bentettheten. Bestill Leddsynergi på visjonwebshop.com eller ring 32 21 13 14. Så der ja. Ja, vi har jo som kjent en naturfilosof her i TV Visjon Norge, og i dag så skal vi se på hva han har fore. Naturfilosofen.
Ja, dette her er vel en av de aller beste abborrfangstene jeg har fått på stang, faktisk. Så jeg har mistet en del, og likevel så har kassa fylt seg såpass. Pinn her da. Det var deilig. Da blir det middag. Denne fantastiske Rapala-wobbleren som sitter litt lett i hånda mi nå. Og den bruker å slippe. Fisken den henger på, men den detter av veldig fort. Så jeg har tatt mange i hoven nå. Denne blei med ombord i båten, men så har den sannelig slepp i kroken den også. Så man skal være litt på hugget hvis man skal klare å få opp fisken, bokstavlig talt. Men nå begynner det sannelig meg å bli en middag her. Klokka er 11:30, 11:45. Og siste time nå så har det vært masse abbor på denne her sluken som heter da Rapala et eller annet. Fantastisk fin kveld har det vært. Men det tok jammen tid før det begynte å bite. Jeg har vel holdt på siden 9 i kveld, og først i 11-tiden så begynte fisken å ta her. Hvor mange har vi fikk ut til sammen da? 9. Ja. Begynte med 2, og så gikk det en lang stund. Og så prøvde jeg lenge til øretten uten å få noe, og så skulle legge til land, og så kom det en liten gjedde og klippte snøret, og så da gikk jeg ned og satte på en Rapala-wobbler for å prøve mer til gjedda, men det ble ikke noe med gjedde, det ble 7 abbor til, så det ble 9 abbor i alt, så det var veldig koselig. Wow, det der ga litt av en fangst. 9 abbor altså, og litt av en abbornatt. Det er tydelig at man må ut natterstid mellom klokka 21 og 24. Dere, vi har jo en quiz gående, jeg må jo minne om den. Og i dag så handler det om våre patriarker i tro. Skriv disse navnene i kronologisk rekkefølge. Moses, Josef, Noah og Abraham, ettersom hvor de kom i tiden og lærte oss å leve liv i etterfølgelse til Herren vår Gud. Vet du svaret på det, så sender du til 2210 med kodord MPD, så er du med i trekningene om denne boken, Vekkelse, skrevet av Wes Adams og forkynner Rhonda Mathisen. Så det unner jeg deg. Jeg unner deg å lese den boken, unner deg vekkelse, og jeg unner deg en god sommer. Vi har også noe annet som er meget alvorlig pågående i verden i dag, og det er krig. Hamas, terroristorganisasjonen, gikk som kjent til angrep på jødene, det israelske folk, 7. oktober i fjor 2023. Etter dette så har angrepet blitt massivt dysset ned, i alle fall i norske medier, men også globalt. Men en kvinne som ønsker å ta tak i dette, det er en ganske velstående kvinne. Nå kommer jeg ikke i navnet hennes, men hun har i alle fall laget en dokumentar om disse hendelsene som skjedde den 7. oktober, for at verden skal få øynene opp for grusomhetene til Hamas. Så vi skal se på denne promoteringsvideoen, og så er vi snart tilbake med meg i studio. Vær så god. Sexual violence should never be used as a tactic of war. Yet more than 6 months after October 7th, too many continue to ignore and deny the horrors inflicted upon women by Hamas. The documentary Screams Before Silence shares testimonials from released hostages, first responders, survivors, experts, and those who bore witness. I am haunted by their faces. I am horrified by the pain that lingers for those who survived and overwhelmed by what happened to so many who are no longer here to tell their own stories.
We cannot allow politics to obscure the truth, and we cannot afford to look away any longer. This is not about picking a side, because rape is never resistance. Ja, dere, vi har vist denne filmen her på TV-Visjon Norge cirka tre ganger. Jeg sier cirka, for den gikk jo to ganger på vanlige tider, også en gang på natten. Men nå viser vi den igjen i morgen den dag lørdag, altså den 22. juni klokka 22, så har dere muligheten til å se denne dokumentaren igjen. Få den med dere og hold jødene og det israelske folk høyt i bønn gjennom sommeren. Det er min oppfordring til deg. Ja, takk Jesus at vi kan nærme oss sånn. Vi kan nærme oss deg med hjertet vårt i hendene. Vi kan nærme oss akkurat sånn som vi er. Vi kan komme til deg med alle ting. Vi kan komme til deg med sorg og smerte, og vi kan komme til deg med gledestårer også. I Jesu navn. Takk for det, Herre. Dere, vi er kommet til den posten på programmet der hvor vi ønsker gratulasjoner til alle som har fødselsdag i dag. Og i dag er det din dag. Det er 21. juni. Hurra, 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 hurra for deg som fyller ditt år. Og hjertelig, hjertelig gratulasjoner med deg som har fødselsdag, du som har navnedag og du som har bryllupsdag. Eller kanskje til og med forlovelsesdag. Det er noen som feirer det også. Og noen feirer også unnfangelsesdatoen. Så her er det mange ting å feire. Altså unnfangelsesdatoen, den datoen man tenker at da skjedde unnfangelsen, og så blir den datert fram i ni måneder cirka. Og da tenkte jeg bare skulle lese litt fort fra Salmenes bok, kapittel 139. Og så er det de versene da, som de kjente versene fra vers 13 til 18, og da tar jeg et utdrag fra vers 16. Det står her: «Da jeg bare var et foster, så dine øyne meg. I din bok ble de alle oppskrevet, de dagene som ble fastsatt, da ikke en av dem var kommet. Hvor dyrebare dine tanker er for meg, Gud. Hvor veldig er summen av dem. Herren har dyrebare tanker for deg, og den summen er helt enorm. Vil jeg telle dem, er de flere enn sand. Jeg våkner opp, og ennå er jeg hos deg.» Og med det så ønsker vi deg hjertelig gratulasjoner. Hurra for deg som fyller ditt ord, oss år og ord. Så skal vi synge. Jeg har med meg en fin mann som er fra Amerika egentlig, og har bodd i Hongkong med sine foreldre i mange år. Og nå er han leder for Fjellbibelskolen i Hemsedal, og da ønsker vi å vise fram denne Fjellbibelskolen, denne tre måneders timeout fra sin beste side. Så vær så god, her er en liten promoteringsfilm av den. We'll be right back.
Da skal vi bli bedre kjent med denne herremannen som er leder for Fjellbibelskolen oppe i Hemsedal. Og dette intervjuet vil foregå på engelsk, men jeg skal tolke så godt jeg kan, fordi denne mannen må dere bli bedre kjent med. Heartily, heartily welcome to you, Marcus Yours. Takk, ja, takk. Hjertelig velkommen til deg, Marcus Yours, sier jeg altså. Og vi må bli bedre kjent med denne Marcus. Hva er det som bringer han til Norges land og i fjellheimen oppe i Hemsedal? Marcus, we need to get to know you better. What is bringing you to Norway and to the beautiful nature in Hemsedal? It's kind of a long story, but the short version is God. Det er en lang historie, men den korte versjonen, det er Gud. It was a two-year process before we even two-year process of us leaving the US. Det var en toårsperiode der hvor vi forlot statene. The Lord had basically told us to go and he would lead us. Herren hadde sagt til oss, gå og jeg skal lede dere. And so for 2 years we kept asking him, okay, where are we going? What are we going to do? Og i løpet av en toårsperiode så fortsatte vi å spørre Gud, hva skal vi gjøre? Hvor skal vi dra? And so for 2 years we were thinking, you know, what can we offer, what are the things we can bring, and the Lord quickly told us it was about being with him. Og i disse to årene så spurte vi Herren, hva kan vi gjøre, hva kan vi tilby, hva kan vi offre, hva kan vi bringe til bordet, og Herren bare talte til oss at vi skal være sammen med han. And before that we had moved, my wife and I have lived very seasonally, so very much dependent on the Lord. Så før det så hadde vi flyttet flere steder. Vi lever etter sesonger, min kone og jeg, så vi er helt avhengig av Herren. But this was a different journey because this involved our children. We knew, okay, if you're going to send us somewhere, Lord, you have to be clear on this. Men dette var en helt ulik og reise, en forskjellig reise, og vi trengte et tydelig budskap fra Herren, for dette involverte også barna våre. But in God's maybe sense of humor or his great preparation, he wouldn't specify where we were going for a couple of years actually. Men med Guds spesielle humoristiske sans og i sin måte å forberede oss på, så var han ikke så spesifikk med de signalene han ga til oss. But we just kept drawing closer and closer to him, and it was a precious, precious time for us. Men det var, vi bare trakk nærmere og nærmere ham, og det var en nydelig tid for oss. And in the midst of that, he told us to start dreaming again. And one of the things is that 20 years prior, my wife had been to Norway. Og midt i dette her så begynte Herren å tale til oss og si at vi måtte begynne å drømme stort igjen, fordi min kone hadde 20 år før dette vært i Norge. So she was immediately thinking maybe Norway, because she had prayed when she visited, the Lord had really left Norway in her heart. Part of her heart was for Norway, and so she had prayed for Norway all these years. Wow. Så min kone begynte umiddelbart å tenke, oi, Norge, fordi siden min kone hadde vært i Norge for 20 år siden, så hadde hun fortsatt å be for Norge i løpet av disse 20 årene. I had grown up in Hong Kong, so I naturally was thinking Asia, and maybe we'll go to Asia. Men jeg selv hadde vokst opp i Hong Kong, og det var naturlig for meg å tenke Asia. But I had a job that I was very connected all around the world with ministries. Men jeg hadde en jobb der jeg var påkoblet store deler av verden med tjeneste for Herren. And so one of the things I said to the Lord was, if you're going to send us somewhere, it has to be you and not my connections. You have to make this happen. Og det som jeg sa til Herren da var at på grunn av jeg hadde så masse kontakter over hele verden, at det må være du som sender oss ut og ikke via mine kontakter. And so Norway was very intriguing because we knew maybe one person here. Så det var jo veldig forlokkende i Norge, fordi at jeg kjente jo kanskje bare én person i Norge. And so the long story short is God began to open doors.
Så for å gjøre en lang historiekort, så var det Herren selv som begynte å åpne dører. And one of those doors, we met a couple from Haifa Center. God basically brought them to our doorstep, literally, in the US, and that's another story. Så et av de menneskene, eller det par, vi møtte et par, som Gud åpnet praktisk talt dørene. De kom på døra vår i USA, og dette var et par fra, where was the couple from? From Hemsedal, Haifa Center. Ja, og dette var et par som kom fra Hemsedal, fra Bibelskolen der, eller Høyfjellsenteret der oppe. Wow! They came to United States, to you guys in America. De kom til dere i Amerika? They happened to be in our town at the same time that, it's a long story, but basically when they received the message about us, they were in our town. And so we got to visit with them the night they found out. Wow, så dette paret fra Hemsedal, altså, fra Høyfjellsenteret i Hemsedal, de var i byen til Markus og kona, og når de fikk et budskap og beskjed om dem, så kom de for å møte oss, hjem til oss. When we first moved to Norway, we honestly didn't know if we were going to be there for 3 months, or 3 years, or 30 years. Yeah, we had no clue. So we were just, the whole point for us was to leave and to go. Så når vi kom til Hemsedal, til Norge, altså, så visste ikke vi om vi kom til å bli i Norge i 3 måneder, eller 3 uker, eller 3 år. Det viktigste for oss, det var å gå og dra. So that was our, when we first came, this couple that we met invited us to come join them at Fjellbibelskolen. She was the former leader. Så kvinnen, det paret som vi møtte, hun var den forrige lederen for Fjellbibelskolen i Hemsedal, og de inviterte oss til å komme. And we've been there ever since. Oh, wow. Og siden har vi vært her. And how long ago is that? Hvor lenge siden er dette? 2014, so 10 years. So yes, my Norwegian should be better. Så dette er noen år siden. Dette er 10 år siden. Så det ble ikke 3 uker, eller 3 måneder, eller 3 år. But until now, 10 år, altså. Og Markus sier at min norsk kunnskap burde vært bedre. That's okay. Every Norwegian speak English. Most Norwegians speak English. Det er jo greit. Engelsk er jo et... Jeg forstår. Ja. Engelsk er jo et internasjonalt språk, og de fleste kjenner jo det, men vi har jo en del voksne og eldre seere som vi av respekt naturlig nok tolker for. Men Markus, hvilken spennende reise, og hvilket landskap, what kind of landscape, hvilket landskap er det du kommer fra? Du sier at du har vokst opp i Hong Kong. Du må fortelle litt mer om oppveksten. Please share a little bit more about your upbringing. Yeah, completely opposite to Hemsedal. Helt forskjellig fra Hemsedal. So I grew up as a young child walking in streets, and everywhere I went were 50 to 80 story buildings. Så jeg vokste opp i Hong Kong, altså, som han sa da, og der var det store, høye bygninger, og jeg gikk jo der på disse gatene, så ordentlig bygutt, altså. City boy. Yeah. Right. So I have, yeah, I'm a city boy, and I've always loved the city. And so again, I think it's God's sense of humor to send me to Hemsedal. Så egentlig så har jeg alltid elsket byene, fordi jeg er oppvokst i byen. Og han synes at Gud er veldig morsom, som sender han til Hemsedal, altså. Wow! But I have loved it. Absolutely loved it. Yeah. Men jeg elsker å være her. Marcus, that is amazing. So you know, when we saw this introduction video about Fjellbibelskolen in Hemsedal, we just see the beautiful nature, and so you actually love the nature. Når vi ser denne introduksjonen, så har sett denne introduksjonsvideoen av Hemsedal, så vet jo vi nordmenn at Hemsedal, der er det fjeller og bekker og mountains and waterfalls og... Og dette er noe, this is something that you enjoy. Dette er noe som du nyter, altså? Yeah, very much, and have since college. That was one of the things that, when I first moved to the US, I was in a, not like Norway, but in a place with mountains and outside, and so that developed a love for that in the early. Ja, så tidligere i livet, når jeg gikk på videregående, så begynte jeg å utvikle en veldig kjærlighet for naturen.
Wow. Men du fortalte meg før vi gikk på lufta her at du er sønn av misjonærer. You are born and your parents are missionaries. Please tell us a little bit about that. Fortell om dette. They were Southern Baptist missionaries that moved to Hong Kong in the late 60s, actually. And so they were there for 35 years. So I was born there. I grew up in Hong Kong and feel more... I've always struggled with actually feeling very American, which is normal, I think, for someone who's raised like me. Ja, så foreldrene mine, de var baptister fra sørstatene, og på 50-tallet så dro de ut som misjonærer til Hong Kong, og der var de i 35 år, og for å være helt ærlig så har jeg slitt med å kjenne meg som en amerikaner fordi jeg vokste opp i utlandet. What an interesting childhood, for en interessant barndom i Hong Kong. Ja, yeah, and it was also... So I grew up in an international school and all my friends were from different nations. And I think my school literally was, I think we had 60 different nations at my school. Wow. So wonderful way to grow up. Sorry. So jeg gikk på en internasjonal skole og det var cirka 60 ulike nasjoner på denne skolen. But you speak Chinese though, men du snakker kinesisk? I learned a little Mandarin in the classroom. But unfortunately, that's not what they used in Hong Kong, or didn't at the time. Nei, så i klasserommet så lærte vi mandarin, men vi snakket ikke kinesisk på den tiden. Wow. We speak Cantonese in Hong Kong. Yeah. De snakker kantonesisk i Hong Kong. So you speak Cantonese? I knew enough to get around town. Yeah. To go shopping. Wow, så du kan snakke nok til å gå ut på shopping og handle og gå i byene kantonesisk altså. Wow, but from Hong Kong, you found a wife and got married and you have, you have to tell us a little bit, how did you meet your lovely wife? Fortell oss hvordan du traff din kone, for du har jo møtt en kone på veien. Altså helt fra Hong Kong så har du fått deg en kone og du har også fått barn. Fortell om dette. So I met my wife and I was in I was a musician, a full-time musician, and was... while also handling a job, another in media, and was in Nashville, which is the hub of both Christian music and also Christian publishing. So those were my two worlds that came together. Så jeg var musiker på heltid. Jeg hadde også en annen jobb i media, og jeg var i Nashville, som er hovedsete både for spilling av kristen musikk og utgivelser av kristen musikk. Og der var jeg i Nashville, altså. And my wife, I was in a band and a music community where everyone was almost from the same college in Texas. And that's where my wife had gone to school. Så det var veldig mange, mens jeg spilte i dette bandet og var musiker på heltid, så var min kone der og gikk på skole, og de fleste som kom derfra, de kom fra Texas. And I was the only one not from that school. So when she showed up in Nashville, we noticed each other. Så jeg var jo ikke fra den skolen, så når hun møtte opp i Nashville altså, så møtte vi hverandre. Wow. Love at first sight, kjærlighet ved første blikk? Yes, but I think what's interesting for both of us is we weren't looking. Yeah, both of us were very much at a point in our life where we were content to be single with the Lord. Wow. Så jeg spør om det var kjærlighet ved første blikk. Ja, det var på en måte det. Men det som var litt spesielt, det var at vi var ikke på utkikk etter en partner, noen av oss. For vi var faktisk fornøyd med å være single og være sammen med Herren. Så vi faktisk møtte through ministry, if you want to call that, which is a beautiful thing. Both of us serving the Lord and then looking and seeing, oh, hey. Så vi møtte hverandre når vi var i tjeneste for Herren. Begge to, og vi fant ut at det er vi begge to, og hei, hei. Yeah. Wow. And then it was very fast for us. Og da gikk det fort. But every couple, we counsel couples all the time, and every couple has a different story. Men vi veileder par hele tiden, og alle par har jo en helt unik historie. Mm.
Wow. Thank you for the background information. We need to know who we have in front of us here. This is amazing. Så tusen hjertelig takk for denne bakgrunnsinformasjonen. Vi liker å bli kjent med de som vi ser I TV-ruta. Markus, din jobb, hverdag, your work, everyday work life, hva består den av? Du var inne på det at du veileder par, you counsel couples, like you said, you enjoy the mountains, dere nyter fjellene. Hva gjør dere mer oppe I Hemsedal? What more do you do in Hemsedal for Fjellbibelskolen? Yeah. So my main assignment is, we firmly believe the Lord called us here to disciple people. Ja, hovedoppgaven vår. Hovedoppgaven vår er, som vi kjenner at Herren også har kalt oss til, det å disippelgjøre mennesker. And so it's a Field Bible School is an amazing opportunity to do that in a both short and long-term basis. Og Fjellbibelskolen en fantastisk mulighet til å gjøre dette, både å intervenere korttids, men også på langtidsintervensjon. Mm. So we range in courses from weekend courses, long helg, to 3 måneder. Så vi arrangerer kurs som både går over en lang helg, men også over 3 måneder. It's and through that process you really get to see, especially at our timeout, which we'll talk about, you can literally see people transform in front of your eyes and how God is moving with them. Og rett foran våre øyne så vi så privilegierte at vi kan se hvordan Gud forvandler folk fra innsiden ut I løpet av kort tid gjennom denne bibelskolen, denne timeout. Yes, let's go to the website. La oss gå til hjemmesiden og se på denne flotte timeout. For scroller vi litt ned her og ser de naturskjønne omgivelsene I Hemsedal. Hva det som så spesielt med timeout I Fjellbibelskolen I Hemsedal? What is so special about it? We are not your typical school that has 19-year-olds. Instead, we are a place where people are a little bit older and taking a true timeout from life. Vi ikke bare en bibelskole for de unge 19-åringene. Vi for folk som setter av tid ut fra livet deres og setter av tid med Herren og tar den tiden for å søke Herren. So I always say there's a little bit of a cost to it. Det koster jo litt. And I think when there's more of a cost, things are more valuable sometimes. Og det kan ofte være sånn at når det koster litt, så det også desto mer verdifullt. And I'm not trying to say that versus other Bible schools. It's just I think when it's valuable, the Lord often takes us to deeper places. Mm. Jeg prøver ikke å sette bibelskoler opp mot hverandre, men jeg kjenner det at når det koster litt til å ta denne tiden ut av hverdagslivet, så blir det desto mer verdifullt. So what we try to do is we believe in learning holistically, so body, soul, spirit. Vi har et holistisk syn på dette med Herren, og vi tenker også på de 3 elementene, altså kropp, ånd og sjel. Yeah. And so a lot of our teaching, we love to say we take the classroom outside. Så I løpet av denne tiden så gjør vi mye av undervisningen utendørs. So when you see lots of pictures of mountains, that's where we teach often and in the classroom. Så når du ser disse flotte bildene av fjellene, så det ofte der vi og underviser, men også I klasserommene. One of the different things is in Vidogona, you have this element of just play often and then learn. Så ofte på videregående nivå så det mye lek og moro og også læring gjennom det. And I think with when you're a little bit older in life, you're coming to take things more seriously. Men når du litt eldre, så kommer du for å ta ting litt mer på alvor. Yeah, because the people that attend the Bible school, Fjellbibelskolen timeout, de fra 19 til 40, or what is the age group? Hvilken alder? Yeah, 20 to 40. And so our average age is around 28 or 29. Mm. Så studentene I en alder mellom 20 og 40, og gjennomsnittsalderen altså da 28-29. But if you are above 40, you are too old.
For timeouts, maybe. it's a case by case. But we have other courses for them. Mm. Så vi, for Bibelskolen selve timeout, så er det satt dette aldersspennet 20-40. Men vi har også andre tilbud for dem som er over 40. Bra. In fact, we just started, 3 years ago, we started a course. Everyone had seen Time Out, and there, if you're older, they had been, we want some of that. We want to have a chance. Så hvis, for de som er eldre enn 40 år, så hadde de også blitt veldig interessert i denne Time Out. For det er jo 3 måneder. It's a 3 months course, isn't it? Time Out? Time Out is, yes. Ja, og det var mange som var over 40 som kunne tenke seg dette, og for 3 år siden, så hva gjorde dere da, 3 years ago? And so we began a week-long course for those 35 and up, it's called Videre. Så de som er 35 år og pluss, så begynte vi et ukeslangt kurs også. And it's been wonderful to see the same, one of the things, that, to see the same fellowship develop, and that's one of the unique things about Time Out, it's just a very close fellowship. Så det som vi ser da, det er et helt unikt fellesskap som utvikles i løpet av denne tiden. It's to me it's amazing when you have people hungry for God and hungry for truth and they come together, God does something special. Og det er det som er så herlig å se, fordi når folk er sultne etter Gud og sannheten, så skapes noe spesielt. And I just want to add to that, we range especially in Time Out. Some people come and they're on their last, they're giving God their last opportunity. Så det er noen som kommer og de gir Herren sitt siste forsøk. And they may be, you know, frustrated with him or angry. We range from that to people who have walked with the Lord their whole life. Og det kan komme folk som er sinte og bærer på frustrasjon mot Herren. Så fra det spennet så har vi de menneskene, men også de som har gått hele livet sitt og tilbe Herren. Så det er quite a beautiful thing that God does to establish a safe community where you can come with questions and doubts and joys and, you know, all these things before God. Wow, så det er et vakkert skue å se når mennesker kommer med både sine tvil og spørsmål og tvil og spørsmål, men også sin glede. Så det er noe vi tar imot alt dette, alt sammen. We try to be a place that really lifts the Bible high and welcomes people with whatever they're coming in. We call it, we bring lots of luggage on our way, every one of us. So how do we know God better together? Så vi prøver å være et sted som holder Guds ord, Bibelen, opp høyt, og også samtidig så er vi et sted der hvor du kan komme med all din bagasje, og vi tar deg imot. Wow. Sounds like an amazing place to be. Høres ut som et fantastisk sted. Mm. One of our high values is just to be open and honest with where we are. So we value that and see that God does a lot with that. Så en av våre kjerneverdier, det er å være åpne og ærlige med hvem vi er, og så ser vi hva Herren gjør gjennom den åpenheten og ærligheten. Wow. Wow. Mr. Marcus, time really flies. This is just so amazing to hear, and I just feel it in my heart that this is such a beautiful place to be. Not only in the natural, a beautiful creation of our Lord and Savior, but also the atmosphere that you guys create with your hearts for the people. Så jeg bare sier til Markus at det høres ut som et utrolig vakkert sted å være, ikke bare på grunn av det nydelige fjellandskapet oppe i Hemsedal, men på grunn av hjertene til Markus og kona, og det hjertet som de har for mennesker, og la de og dere komme som de er. I just want to thank you that you are doing this for Christ and for us in Norway. Jeg vil bare takke deg for at du gjør dette for Kristus og for oss her i Norge, and bringing us your heart so we can participate in this glory, so to speak. Jeg vil bare takke deg for det dere gjør for Herren og for oss, og at dere deler hjertene deres, og at vi kan ta del i den felles herligheten
Det snakkes ofte om at Guds rike og Herren er en herlighetsgud, og er en herlig Gud. He's lovely, he's marvelous, he's amazing, full of glory and grace. Herren altså, og dere er tydelige bærere av hans DNA. Tusen, tusen hjertelig takk. You are carrying his DNA, the Lord Almighty and his DNA. And thank you so much. And I hope we will talk again. But this was just what we had time to share this beautiful Friday. And when is the søknadsfrist for the people that wants maybe to participate in Time Out for the fall? Når er søknadsfristen? We are open all the way until it begins in September 8th. So we'd love to have more. Flott altså. Kjempebra. Søknadsfristen, det er bare å gå inn på den hjemmesiden på fjells.no, så finner dere Time Out, så kan dere søke på denne herlige bibelskolen og disse 3 månedene som er noe dere kan sette av tid til og søke Herren i et vakkert landskap med vakre mennesker som har Guds kjærlighet på innsida. Thank you so much and good luck and God bless your summer. Bless you. Thank you. Tusen, tusen hjertelig takk. Walking free, og for å gå fritt ute i Hemsedal eller Guds natur, så trenger du gode ledd. Og det selger vi LED-synergikapsler i TV-shoppen til Visjon Norge. Vær så god, se på dette. Sliter du med vonde ledd og nedslitt brusk som du ønsker å bygge opp igjen, kan du bruke LED-synergi. Har du betennelser, kan kollagen og gurkemeie i produktet bidra til å redusere betennelser. LED-synergi kan også fremme bedre leddbevegelse og bidra til å bygge bentettheten. Bestill LED-synergi på visjonwebshop.com eller ring 32 21 13 14. Ja, dere der hjemme, dere har fortsatt muligheten til å hive dere på quizzen vår. Og i dag så lyder spørsmålet som følger. Sett disse, eller skriv ned disse patriarkenes navn i riktig rekkefølge, i kronologisk rekkefølge altså, etter hverandre, hvem som kom først. Og da har vi med å gjøre med Moses og Noah og Abraham og Josef. Og vet du svaret på det, så sender du til 2210 SMS altså, med kodord MPD, og så er du med i trekningen av denne flotte boken av Rhonda Mathisen og Wes Adams. Vekkelse med undertitel I går, i dag og i endetiden. Og hvis dere lurer på hvem Rhonda Mathisen er, så skal jeg lese litt om henne. En av forfatterne altså. Rhonda Mathisen er en profetisk stemme og erfaren leder som har vært involvert i å formidle vekkelse i flere nasjoner i over 25 år. Rhonda er forfatter av bøkene Desperat etter Guds nærvær og Gjenopprettelsen av familiens alter. Bøker som gjenspeiler hennes hjerte for tilstedeværelsen av Jesus i livene våre, i familiene og i samfunnet for øvrig. Rhonda og ektemannen Tommy hjelper kristne ledere med å forberede byene sine for større inngrepen av Guds nærvær. Rhonda og Tommy bor på Saltnes i Norge altså, og sammen leder de Fusion Norway. Og hva er Fusion Norway, kan jo du lure på, og det lurer jeg litt på også. Fusion Norway, eller Fusion Norge, er dedikert til å søke Guds nærvær, slik at det blir en virkelighet i våre liv, familier, nabolag og samfunn. Ja, det er hennes hjerte, Rhonda Mathisens hjerte, og det hun Gud har lagt på hennes hjerte. Vi har overgitt oss til å forberede Herrens vei inntil hans herlighet og nærvær er gjenopprettet, og en vekkelse av forvandling flyter som en elv gjennom Norge. Så da har vi fått hjelp av en annen amerikaner, altså, Rhonda Mathisen, som bor på Saltnes med sin ektemann. Så vet du svaret på hvilke av de patriarkene som kom først? Var det Moses, var det Noah, var det Abraham eller Josef? Så skriver du det og sender det inn på SMS til oss, og så er du med i trekningen av den boken. Dere, i oktober, jeg husker ikke datoen akkurat nå, men en dato i oktober i hvert fall,
så skal David André Østby og Thomas Netland og Caroline Netland, de skal leie Oslo konserthus, og så skal de holde konsert, lovsangskonsert i Oslo, i den flotte hovedstaden vår. Og en av de sangene de helt sikkert kommer til å spille, en sang som også har vært svært populær også i på sekulære radiokanaler, P1 blant annet, spilte denne sangen mange ganger, og den var også mest sette og hørte på Spotify. Og det er en sang som Caroline Netland og Thomas Netland, et herlig par der. Han er fra Sandnes, og hun er, vet jeg ikke, men i hvert fall nydelige folk, unge folk, folk som brenner for å utbre evangeliet, elsker Jesus. De har altså laget denne sangen som ble mest spilt i en periode i Norge. Jeg tror vi må foreta en trekning, folkens. En trekning av dere som har, skal vi se, det er av noen som har sendt inn, skal vi se. Hvis jeg sier til teknikeren min her, trekk et navn, nei, ikke navn, trekk. Kristina, hvis du sier et tall mellom 1 og 21. Ok, ok. La oss telle, la oss telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Da har vi trukket en vinner. Midt på dagens svar er Noah, Abraham, Josef og Moses. Og det er korrekt. Ja, nå tøyser jeg ikke, altså. Ja. Jeg har ikke svart på det. Det er Åsa Elitte Tvedt fra Myking. Hjertelig, hjertelig gratulasjoner til deg, Åsa Elitte. Gratulerer med vekkelsesboken. Les den selv, eller gi den til noen du er glad i. Og vær velsignet langt ut i sommernettene der du er. Og så ses vi igjen ved oppstart til høsten. Og da gjenstår det jo bare for meg å takke for oss her i studio. Jeg og min vakre tekniker, som er jo bak kamera. Vi er alle lemmer på Guds rike. Noen foran kamera, noen bak kamera. Men alle så er vi viktige, og det må du tenke på der hjemme også. At du er viktig for Herren. Den innsatsen og den jobben du gjør med å be, og så inn i Guds rike, og det å tjene Gud og mennesker. Og med det så bare ønsker jeg å velsigne helgen din, dagen din og sommeren din i Jesu Kristi Nazareens navn. Vær velsignet din utgang og din inngang, og se oss i morgen på Oslo Live klokka 20. Og følg med og få med deg også Screams Before Silence like etter det. Tusen, tusen hjertelig takk for oss her i dag. Dagen.